friplassen på verdenscupåpninga i Kontiolahti, den hadde ganske mye å si for videre satsing. Likevel så måtte jeg jo stille meg selv spørsmålet, hvorfor skal jeg fortsette med skiskyting? Og for meg så var det ikke nok å bare skulle fortsette å gjøre det jeg har gjort nå i veldig mange år. Jeg var veldig sugen på at jeg vil lære noe nytt. Jeg vil ha noe ny stimuli, både mentalt og fysisk. Og det er det jeg har nå prøvd å sy sammen til det best mulige opplegget for meg. Jeg vil si at den største endringen i fokuset har vært at før har jeg fokusert veldig mye på intensitet og belastning, mens opplegget i år har gjort meg veldig bevisst på den tekniske gjennomføringen. På hver eneste ski- og skyteøkt må jeg ha et veldig godt fokus for at det skal utvikle meg. Med de verktøyene vi har brukt, blant annet laser og mølleøkter med filming og teknikkanalyser, så kan vi se at det er en endring i det jeg gjør nå. Om dette er godt nok, det vet vi ikke, men jeg synes i hvert fall dette har vært utrolig inspirerende, utrolig motiverende, og vi ser at pila peker sakte men sikkert riktig vei. Så dette blir en spennende høst, og jeg skal nå bruke siste ukene fram mot sesongstart til å forberede meg godt, og ja, jeg gleder meg veldig.